Vi skal nå bli litt bedre kjent med kunstløp. Søstrene Rabe skal gi oss noen pekepinner på hva denne idretten dreier seg om. Det er jo en idrett der man har en dans på isen. Og i den dansen så skal man ha forskjellige hopp. Vi skal også ha piruetter der man snurrer på isen. Og mellom disse hoppene og piruettene så skal vi ha noe som heter sammenbindende trinn, som er da skøytegåing og ja, forskjellige trinn på isen. Å gå på skøyter er noe de aller fleste har gjort eller kommer til å gjøre i løpet av livet. Men å hoppe og sprette på isen virker meget krevende. Så er dette en idrett som alle kan drive med? Alle kan drive med kunstløp. Man trenger selvfølgelig skøyter og pågangsmot, vilje til å trene og ha det gøy på isen. Det er egentlig det man trenger. Hvordan er det for gutter da å drive med kunstløp? Det er vel ikke så mange av de? Nei, det er ikke så mange gutter som driver med kunstløp, i hvert fall i Norge, men gutter kan fullt mulig gå på skøyter de også. Og kunstløp er ikke en jentesport, det er like mye for gutter som for jenter. Så dette er en idrett som alle kan ha glede av, men hvordan kommer man så i gang? Når man begynner med kunstløp, så er det første man må lære å gå fremover på skøytene. Da skal man ha armene rett ut til siden, og blikket løftet, og forflyttet tyngden fra den ene foten til den andre. Og det er også viktig at du skyver med skøytene uten å bruke piggene. Er det noen sånne typiske nybegynnerfeil når man gjør dette? Ja, det er feil. Det er jo da at man bruker piggene til å skyve fremover. Du kan jo bruke de. Det hører du også at hun gjør. Og det er også veldig mange som har blikket ned i isen. Men da er det veldig lett at overkroppen følger med når du går. Hvis du ser ned også, så blir det... Da kommer du veldig lett ut av balanse. Og armene kan du også, er det fint å ha ut i siden, for det hjelper også at du holder balansen. Du kan også stå på én fot. Det er da litt øvelse til å klare å... og gå ordentlig på skøyter, for det må du må ha balansen på én fot når du skal skyve fra side til side. Så det er en fin øvelse. Etter at du har lært å stå på skøytene, stå på én fot, så lærer man da å snu på én skøyte. Det skal Thea gjøre her. Hun gjør en tretallsvals. Og så kan du også gjøre som vanlig dobbelt tretall bortover, med ikke så stor fart. Ikke så stor fart. Liten fart. Det er litt av det mer vanskelige man lærer etter hvert. Det er da å snu seg en hel runde på hver fot. Og disse tingene er da viktige å lære før du skal begynne med de enkle hoppene. Fordi dette er da inngangene, eller det du må gjøre før hoppene. Noe annet som også er veldig viktig, det er leggover. Det er veldig viktig for å få fart. Det leggover gjør du både forover og bakover. Til jeg bakover. Ja. Det er som sagt viktig for å få fart. En annen ting vi gjør, det er flyver. Det er også noe av det de lærer tidlig.
vanlig flyver rett fram på en fot, og da skal du løfte foten så høyt som mulig bakover. Det er også da øvelse til du skal ta pirouette med eventuelt beina opp. Og man starter bare med å løfte foten bittelitt. Og så får man den høyere og høyere etter hvert. Og etter hvert så kan man da begynne å gjøre andre flyvere også, som for eksempel den her. Etter hvert som man har fått kontroll på skøytene, så kan man da begynne å gjøre vendinger på skøytene. Man kan gjøre hopp, piruetter. Og det letteste hoppet vi har, det er vel skredderhopp. Det er en halv runde til jeg kan vise et skredderhopp. Ta litt først, må du legge over bakover, ta litt fart. Så hopper hun fra den ene foten til den andre, og så gjør hun en utgang. Og alle hoppene kan jo bygges videre på. Det starter med et enkelt, og så kan du jo gjøre både dobbelt og trippel, og eventuelt kvadruppel hvis du vil det. Hoppene er blant det aller vanskeligste man kan gjøre på isen. Piruetter er en annen. Det er jo mange forskjellige posisjoner man kan gjøre i en pirouette. Her tar jeg en bøyepirouette, og så tar hun tak i foten for å øke vanskelighetsgraden på piruetten. Og her har Thea da en veldig dyp bøy bakover i ryggen, som gjør at piruetten blir penere og vanskeligere. Og hun kan også gjøre en kork, og så dra i foten. Dette er da en parallell posisjon, og ned i en kork, og så drar hun opp foten. Og det er jo viktig i pirouettene, og disse pirouettene, å være myk. Så da må man jo tøye en del utenfor isen for å klare å få til disse posisjonene. Hva vil du si da til noen som ser på dette her nå og synes, oi, dette her synes jeg så kjempegøy ut, og det her har jeg lyst til å begynne med. Hva vil du si til dem for at de da skal ta steg og komme inn og prøve dette her? Ja, de må da bare få seg et par skøyter, og så kan de møte opp på skøyteskolen med godt humør og pågangsmot. Så kommer dette til å gå bra.